Vi skal nå ta oss og se litt på forhold og se hvordan vi kan bruke det. Da setter jeg det opp som følgende. Vi begynner for å sette opp, la oss si at jeg har antall gutter, og så har jeg antall jenter. Hvis jeg nå skal ha 16 gutter, og så har jeg 10 jenter, hvordan skal jeg finne forholdet mellom de to? Det er jo flere gutter enn jenter. Det jeg da kan gjøre, det er at jeg kan ta og så prøve å gjøre disse tallene så små som mulig med å forkorte disse her. Da ser vi hvis jeg deler den på 2 og deler den på 2. Da har jeg 8 til 5. Da har jeg ett primtall der, da kan jeg ikke dele på noe annet enn 5, og så har jeg 8, og da kan jeg kun dele på 2. Det som jeg da sier, det er dette forholdet er det 8 til 5. Det vil si, har jeg 8 gutter, til deg så er det 5 jenter hver. Eller for hver 50 jenter så har jeg 8 gutter. Hvordan kan vi bruke dette her i oppgave? Ja, det er at vi kan ta og så se litt grann på hvis jeg da får en ny klasse. Og da, den klassen skal jeg sette sammen sånn at det er samme forholdet. Og det skal være da samme, skal vi se her, samme forhold. La oss si da at i den så er det 64 gutter. Hvor mange jenter skal da gå i den? Det jeg kan finne ut av da, det er å prøve å undersøke hvor mange ganger har det tallet 8 vært større for å få 64. Det jeg da gjør, det er at jeg tar 64, deler på 8. På kalkulatoren så vil jeg da få at dette vært 8. Altså har 8 vært til 64, altså 8 ganger så stort. Det jeg da må gjøre der, det er at den der må være 8 ganger så stor hvis det skal være samme forholdet. Altså må det være 5 ganger 8 så er lik 40. Skal vi ta og så oppsummere hva vi nå har gjort. Hvis jeg har gutter, og jeg har jenter der, og jeg har et gitt forhold. Når jeg skal finne av samme forhold, så tok jeg og visste at jeg skulle ha 64 gutter, så måtte jeg begynne med å finne 1, altså hvor mange ganger større det har vært 8 ganger større. Så må jeg da ta der, og da må jeg ta og gjøre den 8 ganger så stor. Altså er det 40 jenter. Så svaret har vært at når du har 64 gutter, må du ha 40 jenter for å ha forholdet 8 til 5. Og når vi skal bruke forhold, så vil vi alltid ha det så lite som mulig. Derfor gjorde vi det mindre der. Vi hadde 16 og 10.
Vi prøver å skrive det med så små tall som mulig, sånn at vi da gjør det mindre. Der. Sånn at vi får dette forholdet her.